designsettet fra Da Vinci kan du vise frem hvor kreativ du er. Bare putt i, trykk og design. Du kan lage din egen unike design som du kan ta vare på og vise frem til vennene dine. Pynt alle ynglingstingene dine akkurat slik du vil med Da Vinci-styleren. Du kan gjøre hva som helst. Hva kommer du til å lage? Du kan også slå deg løs med det nye sminkebordet Style & Store, Flower Tower, bilderammer og dekkopops fra Da Vinci. This is why I